De to alfahannene Kjell og Rob havnet i en ekte testo-tvekamp denne uka her. Ja, og man kan vel trygt si at stemningen mellom disse to den dag i dag er alt annet enn god. Var en ekstremt mye bedre økstakaster enn meg. Hadde ikke et sjans, men allikevel synes ikke at det var fortjent at jeg røyket ut. Så jeg var ekstremt bitter at jeg måtte hjem. Vet du hva? Etter han tapte, det var magisk for meg. Etter jeg vant trekampen, og før jeg vant trekampen, stemningen var faktisk ikke bra i det hele tatt. Ekstremt synd for de som skal ha denne klovnen tilbake igjen på gården. Jeg var så uheldige, litt hvordan du ser det, å være Rob sin hjelper når han ble storbordet. Å være en del av det klovneriet til Rob, det skjems jeg av. Jeg skal innrømme, jeg tar litt plass. Det gjør jeg, det kan jeg aldri innrømme. Jeg har gjort det hele livet mitt, men han tar jævlig mye plass, han også. Hvordan blir det å møte Robert igjen? Det er ikke aktuelt. Men du kommer ikke til å møtes på en finale? Ja, nå går jeg rett forbi. Tenk om du er på tur i Bergen, og så plutselig er han som er bussjåfør. Ja, men da setter jeg meg på bakerste benk. Jeg har alltid sagt at jeg respekterer han, vi trenger ikke vibe sammen, men hvis han skal spille et lite barn, fuck him.